I denne filmen skal vi snakke om nettfiske, Tom, og jeg går ut fra at vi ikke skal ta med oss fluestanga og ut og fiske. Hva nettfiske for noe? Ja, nei, det ikke akkurat en sånn helt fysisk fiske vi skal gjøre. Nettfiske en slags betegnelse på der svindlere forsøker å få lurt fra oss informasjon. Det kalles for phishing på engelsk, som kanskje et mer kjent begrep, men altså nettfiske den norske oversettelsen. Og den informasjonen de forsøker å lure fra oss da som oftest litt sensitiv informasjon, sånn som brukernavn og passord, eller betalingskortinformasjon. Og det finnes mange måter å gjøre dette på, men en av de vanligste metodene å lage en falsk side, som en kopi av en ekte side. Og det å lage en kopi av nettside veldig enkelt. Det tar noen få sekunder å lage en kopi av nettside, fordi de som har den originale siden, det jo de som har lagd design og satt opp siden. Vi kan bare kopiere kodene som ligger bak. Så her har jeg for eksempel lagd en kopi av Facebook sin innloggingsside. Den jeg plassert på min egen nettadresse. Og for å vise at dette en kopi, så har jeg også da forandret logoen fra å være hvit til å bli rød. Og det tok faktisk lengre tid å forandre denne logoen enn det tok for å lage denne kopien av siden ellers. Og her det sånn at man kan jo logge inn. På samme måte som i Facebook så har man en boks for brukernavn og en for passord. Og det som problemet her hvis man forsøker å logge inn, så stjæler du den som har laget denne kopien, brukernavn og passordet. Og så vil man sende offeret videre til en ekte Facebook-siden, sånn at man ikke merker noe. Veldig mange tror at det skal da stå «ha, ha, ha, jeg har brukernavn og passordet ditt» på nettsiden. Det gjør du ikke, fordi at da vil man jo ta mottiltak og forsøke å endre passord eller sperre kontoen. Så veldig ofte merker man ikke at man har blitt utsatt for slik nettfiske. Men som sagt, problemet at de stjæler informasjonen i det du forsøker å logge inn. Ellers ser siden helt lik ut. Ja, Tom, da skjønner jeg at det ikke var fisketur vi skulle på, men at det noen som ute etter å fiske til seg passordet mitt. Men jeg så at adressen som den eksempelet du hadde, det var, der sto det tomheine.net som var adressen til siden. Jeg ville jo aldri oppsøkt den siden. Hvordan kommer på en måte sanne sider inn i at jeg kommer i kontakt med dem? Ja, det et veldig godt spørsmål. Det jo helt riktig som du sier at ingen vil jo besøke disse nettsidene. Sånn, uten videre, ingen taster den adressen for å bare se hva som ligger der, eller ingen skriver den adressen som en feil. Så en svindler ville jo aldri brukt en adresse på den måten. Det man ville gjort var å registrere en adresse som var veldig lik originaladressen. Det gjør at man ikke oppdager adressen, oppdager feilen i adressen, og det gjør også at man kan satse på at noen skriver feil adresse. Så hvis man for eksempel bytter om A-en og C-en i Facebook-navnet, så vil man få en adresse som det vil være noen som skriver feil. Det vil også være en adresse som vanskelig å oppdage hvis man skriver feil, eller kommer inn på den adressen. Men det jo sånn at hvis man baserer seg utelukkende på skrivefeil, så når man jo ikke spesielle offer. Man vil bare nå tilfeldige personer som klarer å skrive den adressen feil. Så hvis man ønsker å nå spesielle offer, eller hvis man ønsker å nå en gruppe offer, eller i løpet av en ganske kort tid, så vil man finne andre metoder for å få folk inn på denne nettsiden. Og en av de metodene som brukes veldig ofte, det å sende e-post. Og rundt dette e-postbegrepet eller systemet så ligger det ganske mange ting som folk flest ikke vet. Og en av de virkelig viktige tingene å vite om e-post, det at det ekstremt enkelt å få falske avsender i e-post. Som dere ser i eksempelet jeg har her, så har jeg sendt meg selv en e-post. Den kommer da fra en adresse som facebookmail.com. Det da den offisielle adressen som Facebook bruker i sine e-poster, som kommer med systeminformasjon fra Facebook. Typisk at noen har nevnt en kommentar, eller at noe annet endringer på Facebook. Og det som står foran denne krøllalfaen ser veldig kryptisk ut, men dette også hvordan Facebook faktisk sender ut e-post. Og det kjempeenkelt å lage disse forfalskede avsenderne i e-post. Jeg kan velge absolutt hvilken avsenderadresse jeg vil, og hvilken mottaker jeg vil. Her har jeg valgt meg selv, og Facebook som avsender, og grunnen til jeg valgte meg selv for ikke jeg ønsker å gjøre noe ulovlig, for det ganske strengt ulovlig å bruke andre personers e-post som avsender.
Men oppskriften for hvordan man gjør det velkjent blant svindlere, og faktisk ganske lett å få tak i på nett, så hvem som helst uten noe spesielt utstyr kan gjøre dette. Og da hvis vi ser på resten av denne svindelen som jeg da har laget her, så har jeg plukket ut fra min offentlige venneliste en person og et profilbilde. Det gjør at mailen eller e-posten blir veldig personlig, og den blir veldig troverdig, for dette jo informasjon som jeg kjenner igjen. Så jeg har også basert meg mye på nysgjerrighet med at det kommer en melding som gjør at man får lyst til å se hva dette er. Og den enkleste måten å se hva det er, jo det er å trykke på denne knappen og komme til Facebook. Det som vil skje da i denne svindelen er at når man trykker på knappen, så kommer man ikke til den offisielle Facebook-siden. Man kommer til en falsk side, altså en nettfiskeside eller en phishing-side. Og da er jo skaden skjedd, for når vi kommer dit vil svært få oppdage at dette er en falsk side, og når de ikke oppdager det, så vil de jo logge inn, eller gjøre et forsøk på login i hvert fall da, i denne boksen. Svindlerne stjerne brukernavn passordet, og du blir sendt videre til en ekte siden og finner ikke igjen denne posten eller denne meldingen. Så dette er det som svindlerne bygger på for å lure deg inn på sider. Og jeg lagde også et annet eksempel, som her kommer fra en nettbank, som da inneholder informasjon om at kontoen din har blitt hacket, og en link du skal trykke på for å gjøre noe, en handling. Og denne linken ser jo trygg ut, for denne inneholder jo dnb.no. Det er den offisielle adressen til DNB. Her er det veldig viktig å huske på at en link består alltid av to ting. Den består av den teksten som står på linken, og den består av et eller annet sted eller en nettadresse du kommer til. Så i dette tilfellet her så vil det stå dnb.no, men det er kun ren tekst i e-posten. Men så vil du komme til svindlerens side, som er en falsk innlogging til DNB, når du trykker på linken. Så dette med nettfiske er særs viktig å være klar over, fordi at det er så fort gjort å bli lurt av en e-post som lurer oss inn på en falsk side. Faktisk så enkelt å lage disse falske e-postene at jeg vil råde dere til å aldri noen gang følge linker i e-post. Hvis du får en e-post fra Facebook, jo da kan man jo gå til Facebook, så burde man finne igjen de samme informasjon der. Får man en mail fra banken, så bør man gå til banken, og så bør man finne igjen det samme når man logger inn i banken. For det er som sagt så lett å lage disse svindelmailene. Ja, Tom, da har vi snakket om brukernavn og passord og nettfiske. Men jeg tenker at veldig mange lærere i Norge, de bruker feide til innlogging, og da er vi trygge, eller? Ja, jeg skulle ønske jeg kunne svart bare ja på det. Feide er jo et system som er laget for å minimere dette her med gjenbruk av passord. Det er et system som gjør at man har én innloggingstjeneste med ett passord som funker til veldig mange forskjellige steder. Og teknisk sett så er feide veldig bra. Altså, det er svært lite antagelig sannsynlig at noen skal klare å hacke systemet feide. Men sånn overfor brukerne og de feilene brukerne kan gjøre, så er ikke feide spesielt bra. Det er faktisk en ganske dårlig idé. Hvis dere ser på denne feidesiden her, som jeg har laget som et eksempel, dette er noe jeg selv har laget, og som ikke er koblet til feide i hele tatt, men allikevel så ser det ut som en feideinnlogging. Og dette er problemet med feide, at når brukeren kommer over nye tjenester som ser ut som de har en feidekobling, så blir brukeren veldig glad og tenker, jøss, her slipper jeg å lage en konto, her kan jeg bare bruke min feidekonto og logge inn. Og det er jo ikke så mye som skal til for å se det ut som en feide-innlogging. Det er bare den lille grafikken med feide, og at du kan velge institusjon, og at du har da en boks for passord og en boks for brukernavn. Og kjempelett å lage en ny tjeneste, sånn som jeg har gjort her. Lat som den feide-kobla. Få brukere til å logge inn med sitt feide-brukernavn og passord. Og det som er skummelt da, er at dette passordet funker ut til alle tjenester. Absolutt alle tjenester som brukeren har innenfor feide-systemet. Så det gjør feide faktisk mindre sikkert enn å ha unike passord til alle tjenester. Så man skal være ekstremt forsiktig når man logger inn på en feide-tjeneste og vite at denne tjenesten faktisk er koblet mot feide-systemet. Så hvis man finner en ny tjeneste man ikke har hørt om før, så før man gjør noe med den tjenesten, så bør man sjekke at dette faktisk har en feide-kobling, hvis den presenterer seg som å ha det. Og dette er også nettfiske, det at man forsøker å fiske ut brukerens passord, men da ikke ved å kopiere en side, men å kopiere en innlogging i en helt ny tjeneste. Samme er det mange som gjør med Facebook og Google og Twitter-kontoer. Det finnes faktisk en del koblinger mot Facebook og Google og Twitter, der man kan bruke Facebook-kontoen sin, Google-kontoen sin og Twitter-kontoen sin som ID i nye tjenester. Men de vil jo aldri
logges inn i en boks for brukerne av passord på de nye sidene. Det vil jo være sånn at når man innlogget i Facebook, så fungerer disse sidene bare ved å gi en tillatelse. Så vær veldig skeptisk hvis du skal oppgi brukerne av passord til Facebook, Twitter, Google, eller for den saks skyld Feide, på sider som ikke har Facebook, Google, Twitter eller noe som har med Uninett å gjøre som adresser. Det finnes også en del tjenester som presenterer et registreringsskjema, og det er jo ikke noe rart når man skal lage en ny konto, men der de stjæler brukernavn og passordet under registrering. Og dette er også skummelt hvis man bruker det samme passordet overalt. For da kan det være en ny tjeneste som er satt opp, eller en nyhetsbrev for den slags skyld, eller en konkurranse, som er satt opp i håp om at brukerne skal skrive inn sitt vanlige passord når de lager en konto.